En gang til. Stilettos. En. Turn. Tilbake på tre. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire. En, to, tre. Mitt navn Elisabeth Inselseth. Jeg jobber på seksjon for idrett og friluftsliv ved Høgskolen i Volda. Og musikk. Fantastisk. Fantastisk bra. Hvem er den typiske idrettsstudenten? Jeg synes egentlig idrett og kroppsøving er et studie som er åpent for de fleste som er glad i fysisk aktivitet. Og som har lyst til å lære mer, enten om seg selv, trening, fysisk aktivitet, egenutvikling. Vi er slett ikke opptatt av at du skal være, må være god i alt du skal ha mulighet til å mestre, uavhengig av ferdigheter. Nå har dere det! Kjempebra! De er flinke! Mye av de aktivitetene som vi har her på idrett og kroppsøving er basert på at våre studenter skulle kunne ta med seg videre ut i praksisfeltet. Jeg har vel alltid hatt fokus på at det er viktig å være allsidig. Det som er unikt med Høgskolen i Volda er alle studietilbudene du har samlet på en plass. Her er stort sett et valg for de fleste studentene, tror jeg. Mange fine tilbud hvis du har lyst til å være aktiv også på fritiden. I tillegg til å jobbe som lærer, så er jeg også aktiv i treningssenterbransjen. Jeg er nå på Stamina i Volda og jobber som treningsinstruktør. Vi er ferdig med oppvarminga! Vi skal tråkke på! Mye av den erfaringen som jeg gjør med der, tar jeg også med meg inn i undervisningen på Høgskolen i Volda.